Takk for det, Heidi. Ja, mitt navn er Emma Julseth Barfod. Jeg er snøskredvarsler i snøskredvarslinga på Varsom. Jeg skal da presentere litt om ulykkesstatistikken, og skal vi se litt om det er noe vi kan lære av den. Jeg setter du over på presentasjonen. Du må dele den først. Å ja, beklager. Sånn. Ok. Yes. Ja, snøskredvarslinga startet da i januar 2013. Og siden 2014 så startet vi å registrere alle de skreda vi kom over der det var fare for at liv skulle gå tapt eller skada. Siden 2014 har vi registrert 800 personutløste og fjernutløste skred, hvor 457 ble skredtatt, og vi har 39 omkomne siden 2014, og 53 skada. Det er et snitt på ca. 5-6 omkomne i året. Dette er ikke en drastisk økning i antall omkomne, selv om toppturtrenden har skutt i været. Vi håper og tror at snøskredvarslinga har vært med på å øke bevisstheten rundt snøskredfare. Og generelt tenker vi at folk flest har respekt for skredterreng i Norge. Samtidig så er det viktig å reflektere rundt tilfeldigheter. Siden 2014 har vi registrert 197 close calls, hvor ingen er skredtatt, men det har vært nære på. Her har vi to eksempler. Den første til venstre her i Trollheimen er to uker siden, hvor det gikk et stort størrelse 4-skred. Og hvor vi så skispor som var tett på. Til høyre så er det en drøy måned siden i Lyngen, hvor en hund omkom, og heldigvis ingen skredtatte. Det kan ofte være tilfeldig om du blir tatt i et snøskred eller ikke. Om du overlever eller ikke. Om du løser ut et stort skred på et gammelt vedvarende svagt lag, eller ikke, og at du aldri vet hvor nær en ulykke du faktisk var. Her ser vi denne sesongens dødsulykker. Det er 6 ulykker med 7 omkomne. Helt til høyre så ser vi to ulykker som er litt mer uvanlige. Den nederste, som er et sørpeskred, det er et naturlig utløst skred. Naturlig utløste skred er ikke så vanlig at folk omkommer. Vi har bare to ulykker i 2015, hvor et par til fots ble truffet av et snøskred. Og så har vi den tragiske ulykka i Longyearbyen i desember 2015, hvor et skred traff flere hus og to omkom. De andre her er mer vanlige dødsulykker på snøskred. De med vedvarende svagt lag står for en stor andel av ulykkene. Vedvarende svagt lag, det oppstår ofte etter en lang kuldeperiode, og det dannes store, skjøre krystaller ned i snødekket eller på toppen. Og når det legger seg et flak over, så gjør det at det blir veldig uforutsigbart og et veldig ustabilt snødekke. Den i midten nederst her er en skavlulykke. Det skal vi også se litt nærmere på snart, som også er en stor andel av ulykkes- eller dødsstatistikken. Her er det altså, siden 2014 så har vi hatt da 39 omkomne i snøskred. Hvis vi ser på kategorien, så har vi jo ganske mange dødsulykker med snøskuter. Men den aller største kategorien er jo da med ski, brett eller til fots. Litt mer tradisjonell friluftsliv ulykker da. Det skal vi nå se litt nærmere på, den kategorien med ski, brett og til fots. Da er det altså 21 ulykker hvor det var 27 omkomne i denne kategorien. Og vi ser her at hele 1 av 3
av disse ulykkene var skavelbrekk. Videre så ser vi at en veldig stor andel er da på nettopp vedvarende svagt lag, som nevnt tidligere. Hvorfor er vedvarende svagt lag så farlig? Jo, det er nesten umulig å håndtere dette skredproblemet. Det er vanskelig å identifisere, og det stabiliseres svært sakte i motsetning til voksende flokk. Skredene blir også ofte veldig store, og det er lang bruddforplantningsevne og ofte en høy bruddkant på et par meter. Før var det helt klart flest ulykker på våren. Da var det flest på tur, og det var ikke fordi snøen var farligere på våren. Heller tvert imot. Tidligere på sesongen er det ofte vedvarende, det er ofte da de vedvarende svake lagene er mest aktive. Og nå som flere og flere bruker fjellet til på sesongen, så ser vi en kraftig økning til på sesongen. Og du ser her, januar er nå helt på topp etter denne sesongen. Videre så ser vi at Troms ligger på toppen på den nederste figuren her. Det kan blant annet forklares med at det er et komplekst snødekke med ofte vedvarende svake lag. Klima i Troms er ofte eller er en blanding av innlandsklima som ofte gir vedvarende svake lag og kystklima som gir store dump over. Dette er en ugunstig kombinasjon som i kombinasjon dette er en ugunstig kombinasjon. I kombinasjon med at det er svært mye komplekst terreng lett tilgjengelig for folk flest. Og det gjør det da svært krevende å ferdes trygt. Så skal vi se på hvem som er mest representert i ski og brett og til fots ulykkene. Her ser vi tre søyler hvor det er tydelig at det er mann som står for de fleste av dødsulykkene. Videre på alder så er det 50-årene som er så vidt den største gruppa, men det er ganske jevnt fordelt på både 30 og 40 og 50. Men den som er mest tydelig er denne her, hvor nesten alle har mye erfaring til svært mye erfaring på tur. Så da vil jeg spørre til slutt. Er turerfaring det samme som peiling på dagens snøskredforhold? Har vi nok respekt for vedvarende svake lag? Og vet du hva vedvarende svake lag er? Og sist, men ikke minst, er du helt sikker på at du ikke står på en skavl?